Ja, men du, sånn seriøst, hvor mye ettertas har øvn? Det er helt det. Hei! Jeg skal skaffe meg dame, ikke sant? Så, ja, ok, kom her, rop. Katrine! Vil du bli dama mi? Det er ok, filmer du nå? Ja, hei! Ja, nå skal vi skaffe meg en dame. Hva er så åpne med nå? Og så, nå må du sette på musikk, da! Hei! Ok, der, ser du damer, ikke sant? Damer? Emma, vil du bli dame med? Nei. Karine, vil du bli dame med? Nei. Anna, vil du bli dame med? Mila? Nei, dame. Faen, altså. Ja, det er draget. De gikk ikke bra denne gangen. Hei, Fima! Hei! Nå! Ja! Gikk jo ikke bra denne gangen. Vi skal finne noen flere. Der! Se! Kom igjen da! Ja, kom igjen da! Dette går bra, vet du. Kom igjen da! Ja. Hei, hei! Satt meg med musikken nå! Ja! Hva? Du, vil du bli dame? Ja! Ok, film den nye damen min! Kom igjen da! Åh, oh, shit! Se, han der! Ser dere han? Film han! Film han! Ser du han? Ser dere han? Han der, han er faen meg skummel. Han burde jo holde deg unna, ok? Fy faen, altså. Hei, film meg. Sjekk, han der. Ser dere ikke? Fy faen. Pass. Løp. Round the corner, ser du? Bak teltet der. Round the corner. Vi bare går rundt rundt på den, ikke sant? Film. Hei. Kom igjen da. Kom til Jørgen. Du, skjer jeg. Ser du han? Jo, han er fin. Han er skummel. Hva? Han er min. Nei. Der er han, vet du. Nye damer min. Nei. Ser du? Hun løper for å hente pølse til meg, vet du. Middag. Ok, nå skal vi finne vennene mine. De skal spille arena mot henne. Nei. Disse er farlige, ass. De er gode, ok? Jeg holdte faen meg på å ta på det en gang. Skjer ikke igjen. Åh, fuck! Nei. Finn han. Ser du han? Han? Hvem? Skummel som faen, ass. Skal vi? Nei, ikke han. De andre er bedre. Sjekk. Han der, liksom. Han. Skummel, ass. Han er jævlig god. Ja, ok. Da stopper vi. Der er han. Furious! Hei, Furious! Furious! Hei, Furious! Nå! Jeg tør ikke. Da, Ufjø! Fem! Jævlig! Det var en 50 år gammel mann som var sur og ville ta skillsa mine. Yeah, we are going to... I'm a new target. Ok, vi... Folka? Ok, Martin, gjør sjanse nå! En sjanse! Kom igjen da! En sjanse! Er du sett på meg? Er Martin inne her? Ja, han drar homser. Han er inne her. Martin har betalt for noe, da. Så jeg tør ikke. Jeg! Ja! Jeg er klar!